President, jeg må først si at jeg synes faktisk det ganske oppsiktsvekkende at statsråden sier at vi må med dagens fattigdomsmål forvente å få flere fattige i årene som kommer. Jeg helt enig at dagens fattigdomsmål har alvorlige svakheter og mangler. Det derfor også en samlet opposisjon foreslo et alternativt fattigdomsmål, i hvert fall supplerende fattigdomsmål under budsjettbehandlingen, ble stemt ned. Men det må jo bety at når man har et fattigdomsmål som i stor grad måler ulikhet, så mener statsråden enten A, at ulikhetene fortsatt kommer til å øke i det norske samfunnet. Det da i så fall stikk i strid med det som står i Soria Moria-erklæringen. Eller B, at selv om noen får det bedre, så kan man bare forvente, på tross av regjeringen, rødgrønt flertall i Stortinget, at de som har det dårligst i samfunnet ikke får det like mye bedre som andre deler av befolkningen. Det betyr jo i så fall at det regjeringen har sagt i Soria Moria-erklæringen ikke gyldig lenger. Eller så betyr det at regjeringen burde gå tilbake til bakrommet sitt og se på om man skal ha et mer realistisk, skikkelig mål på fattigdom, som gjør at man også kan få en bedre politikk. I boken som representanten Andersen viste til om barnefattigdom i Norge, så det unge og barn i Norge som forteller sine historier om hvordan det å være fattig i Norge. De historiene forteller oss veldig mye. De forteller oss også noe som ikke man ser i de store statistikkene, som man ikke ser når man ser på makrobildet, eller når man bare nøyer seg med å prise den nordiske modellen. Den forteller om fattigdom som ikke bare handler om lavinntekt. Den forteller om fattigdom som handler om ensomhet, utenforskap, følelsen av å være marginalisert, foreldre som ikke til stede, foreldre som må jobbe for mye, en skole som svikter, mobbing både fra lærere og medelever. Det forteller også at fattigdom ikke lenger rammer de store oversiktlige gruppene i Norge, men spredt og har varierte årsaker. Det forteller også at fattigdom ikke lenger kan bekjempes utelukkende gjennom kollektive løft. Der har det skjedd en endring de siste 100 årene i Norge. Mens fattigdomsbekjempelse før handlet om å løfte mennesker kollektivt ut av fattigdom, handler det i dag om å ha målrettede løsninger som tilpasset til den enkelte person eller den enkelte families livssituasjon. Det viktig for Høyre å understreke at alle har et personlig ansvar, men like fullt så ikke fattigdom et valg. Det selvfølgelig sånn at de valgene man gjør får konsekvenser, både for en selv og for barna og for samfunnet rundt. Politikken hverken kan eller bør ta ansvar for alt og alle, ei heller når det gjelder bekjempelse av fattigdom. Personlig ansvar et krav som påligger hver enkelt samfunnsborger, og det etter min mening toppen av arroganse å hevde at mennesker som midlertidig har falt utenfor eller sliter med økonomiske og sosiale problemer, ute av stand til å ta ansvar. Det å frata dem verdigheten som samfunnsborgere. Likefullt det vårt ansvar som politikere å prøve å se hvorfor vi har et system som på tross av de brede velferdsordningene våre år etter år støter folk ut av arbeidslivet og fører til at flere mennesker faller utenfor. Jeg tror vi kan se konturene av en ond sirkel. Det som i barnebøkene hvor man skal tegne streker mellom prikkene og så til slutt trer det frem et bilde. Det samme bildet ser vi konturene av i Norge. Det starter med en skole som svikter, hvor 1 av 5 går ut av skolen uten å kunne lese og skrive. Det fortsetter på en videregående skole hvor frafallet dramatisk høyt, særlig på yrkesfag. Det handler om et arbeidsmarked som har endret seg, samtidig som vi ikke flinke nok til å få nye arbeidsplasser for alle. Det handler om passivisering. Andelen uføre 18-19-åringer har økt med 115% fra 1992 til 2008. For kort tid tilbake meldte NRK om økt pågang fra unge hos landets sosialkontorer. Systemene våre har sviktet. I stedet for å hjelpe folk tilbake til arbeidsliv eller inn i utdannelse, så geleider vi alt for mange inn i et offentlig system som tilbyr passiviserende støtteordninger. Og så handler det om arv. Om at risikoen for at en person blir uføretrygdet før fylte 26 år 3 ganger så høy hvis barnet vokser opp med uføretrygdede foreldre. I den situasjonen så kan ikke jeg si med hånden på hjertet, og jeg tror ikke de rødgrønne kan si det heller, at man har oppfylt det løftet man ga til velgerne i 2005. Da satt Kristin Halvorsen og sa at det å fjerne fattigdom var et spørsmål om politisk vilje. Vel, nå har man hatt flertall på Stortinget. Man kan gjøre hva man vil. Og allikevel så det sånn at basert på de samme statistikkene som Halvorsen brukte i 2005, så får vi flere fattige i Norge, i hvert fall fra 2005 til 2007.
Vi ser et Nav-system, selve grunnmuren i velferdssystemet vårt, som ikke svikter, ikke klarer å utbetale pengene til alle som har krav på det, og heller ikke følger opp brukerne. Vi ser at frafallet øker, vi ser at mobbearbeidet hadde pause, vi ser at arbeidsmarkedstiltakene får lengre køer, vi ser at yrkesrettet attføring kuttes og får bråstopp midt i perioden. Og så regjeringens svar å drive opposisjonspolitikk gjennom avisene, sånn som i dagens Dagsavisen, hvor Arbeiderpartiet i stedet for å stemme for tiltak i Stortinget, sier at de støtter det i pressen. Det med all respekt ikke nok.